bare lagd et swingtan da av diverse deler og tatt et klastret her på en stjålen del fra et bord så fungerer innmari bra altså Vi skal ta hoppe fra TV, men vi skal hoppe med hendene sånn, så at vi får et tak som sånn. Så vil du si at vi kommer med ryggen ut der først, i stedet for med beina først. Så skal vi prøve å se hva som skjer. Ja, ja. Kjør på da. Må ha hjelmen da. Hjelm? Er du gal, mann?